Hei, jeg heter Arne Ingebrigtsen, jeg kommunedirektør i Kristiansund kommune. Vi prøver å være en attraktiv arbeidsgiver. En arbeidsgiver med fokus på ansatte, kompetanse og kvalitet i alle tjenestene vi leverer. Vi er en av Nordmøres største lærebedrifter og ønsker å legge til rette for at ungdommen skal få fullført yrkesutdanninga si som de har startet på. Vi tar inn lærlinger hvert år innen forskjellige yrkesfag. De som blir lærlinger hos oss kommer til å jobbe med praktiske oppgaver knyttet til den teorien som man har lært på videregående skole. Kommunen har et økende behov for faglærte ansatte i veldig mange forskjellige fag. Det er derfor viktig for oss å legge forholdene til rette for at ungdommen skal kunne utdanne seg innenfor de fagene som vi har behov for. Lærlingene i Kristiansund er viktig for at vi som kommune skal kunne levere tjenester til innbyggerne både nå og i fremtiden.